Hvorfor er det problematisk at justisminister Mehl bruker TikTok? Fordi TikTok eies av et selskap som heter ByteDance, som igjen er basert i Kina, som er 100% kontrollert, må vi regne med, av den kinesiske regjeringen og det kinesiske kommunistpartiet. Vi vet jo at Kina utgjør en stadig større sikkerhetstrussel både for Norge og for verden, så faren her er jo at justisministeren er med å dele informasjon fra sin telefon som går rett i hendene på kinesiske myndigheter. Og jeg mener at det er veldig problematisk at det nettopp er justisministeren som har ansvar for beredskapen i Norge, som ikke forstår at gjennom å bruke appen på denne måten, så er hun med på å legitimere tjenesten, men kan også stå i fare for å dele informasjon med kinesiske myndigheter. Hva er det man er redd for at kinesiske myndigheter skal få tak i? Ja, det er et godt spørsmål. Det vi har sett på disse personvernreglene til TikTok, og der kan de altså få tilgang på bilder på telefonen, de kan få tilgang på biometri, måten man bruker telefonen på, hva man gjerne publiserer eller spiller inn, men ikke publiserer. Så det er ganske mange ting man kan få tilgang til som ikke er ment for offentligheten, men som dette selskapet kan altså gi fra seg til kinesiske myndigheter. De tillater det aller meste på sin plattform, men det er ikke alt som går gjennom sensuren, og det er også problematisk. Ja, TikTok ligner jo på mange måter litt på det kinesiske regimet. Der er det streng sensur på noen ting. For eksempel så har jo TikTok vært med å sensurere folk som prøver å ta opp det som handler om konsentrasjonsleire i Kina. Der vet vi at uigurene, som er en minoritet i Kina, er satt i konsentrasjonsleirer. Når man prøver å diskutere det på denne plattformen, så kan det fort hende at den videoen blir tatt ned. Og det at justisministeren er med på å bruke og legitimere denne plattformen ved å legge ut videoer, det synes jeg også er problematisk når man vet hvem som står bak og hvordan de behandler minoriteten i Kina.